Sul runde, because we play on Sul runde. Although I spilt in runde, I spilt to Sulu. Shifty fikk to kill. Og jeg kilte en Ragnarok. Og en noob. Jeg gjorde noe morsomt med Dune. Dune prøvde å lære seg hvordan man skulle do it. Sånn, bygge. Og jeg kilte ikke han med en gang. Jeg bare lurte. Jeg skulle bare... Altså, han skjøt meg så mange ganger, men han traff ikke meg. Jeg gikk rundt. Jeg gikk bare rundt og rundt. Og hvor er Grizzy? Jeg skal til Grizzy grå. Se, jeg har fått pigger, og jeg har fått dette. Jeg får glider, flappy glider. Det er skikkelig morsomt nå. Når du går inn... Hvis noen går til Grizzy, jeg må drepe dem en gang. Tim? Følger han meg? Ja, han følger meg. Jeg fikk ikke melding med noe. Det er chest her. Nope. Okay. Og trap! Det er det jeg trenger. Og minigun, det er det jeg trenger. Og shockdown, det er det jeg trenger. Og minigun, det er det jeg trenger. Oh my... Jeg må bruke minigun. Hvis jeg finner AR, så bruker jeg det. Og hvis jeg finner granater, så bruker jeg det. Er det noe chest her? Easy flip. Det er så mange ting jeg har. Og så får jeg ikke noe bra. Trenger ikke minigun. Minigun er ikke så viktig, sant? Sant? Oh my god, det er Halloween i morgen uansett. Hallo, skoletrapper kommer i morgen. Skoletrapper kommer. Oh yeah! Oh yeah! Jeg tror det at det er Halloween i morgen. Jeg vet ikke. Oh, hallo din... Hvor kommer de lysene fra? Oh, hallo. Det er ikke noe her, spider, ok? Få en shot, det er sånn jeg trenger. Åh, jeg er så dum jeg kunne ha... Jeg er dum. Mamma mia, hvorfor får jeg ikke noe bra? Kan jeg få en AR? Ikke sant, der fikk jeg. Jeg spurte om en, og så fikk jeg. Og så ser vi litt mer minis. Like that. Jeg skulle ikke ha drikket. Er det noe mer i dette huset som er gratis? Så jeg kan stjele. Jeg må lute alt herifra. Pip. Jeg må ta døren fort. Dørburger, så er jeg ferdig. Ok, la oss se bandages. Kanskje jeg trenger bandages? Jo, jeg trenger det. Nei.
Jag bryr mig inte vad det säger. Jag bryr mig. Jag tar fan. Jag vet att jag är dum. Varför det? För jag är inte det heller. Okej, okay, jag bara löper in till cirkeln jag. Orkar inte att dö. Kunde ha lutat efterpå. Okej, okay, nu måste jag löpa. Visst det var en bil, sån... Visst det var en bil här? Okej, okay, det här är det inte. Då måste jag löpa. Jag lovar, jag kan prova att räcka i cirkel. Slurp! Det må jag ha! Jag må göra det fort då. Slurp, drick fort. Kom igen. Nu löper jag. Jag orkar inte att fighta. Jag har liksom allt grob utan minis. Om det är en blå jare ska jag flytta runt. Åh, jag bara tar huset, jag bryr mig. Kom igen. Kom med ett SMG. Så. Tjalla, barn. Vet du, jag tränger inte granater. Bara tränger att checka. Åh, jag hatar när jag går till tilten. Åh, jag ser ut där. Ska någon bli killt? Mm. Jep, jeg rekker det. Det er, det er 18 folk igjen. Oh my god! Ingen tok den. Åh, jeg får gjøre innstått. Hvis jeg greier det. Jag kan räcka det. Nope, jag räcker inte. Oj, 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 oj. Vad sa jag? Jag är inne i stormen. Jag ser bak runt omkring om någon är där. Jag må in till den cirkeln. 17 folk igen. Ja. Va? Jag spelar solo runda. Okej. Liksom man kan byta på playground. Ja. Oh, blå hunting. Det var... Hæ? Jeg lager video.
Dua tonight. Yeah. Okay. Better fight. Offy. No pocket and kill. Jag har pickaxe och glider och skydiving. Ja. Titt. Bara glöm han. Ja, på en runde, jag kan inte kicka han ut. Åh, fy! Vad? Nej, jag död inte, men han döda fall damage. Ja. Han har 5 kill. Okej, ska vi spela nu plinga? Jag ska bara ta på socker. Bro, jag har allerede på video. Det är inte vitt. Åh, sån plinga. Okej, där don't feel. Vi gör sån helt man har ett liv. Men, ej, men inte ta på spilltjapp då. Slappa. Drop ice med det off. Fall damage off. Gravity. Ta på gruppetjapp. Ja, vänt. Bara gå på gruppetjapp, du. Accept. Sånn. Jag kickar han ut, kickar slappastig. Sån, vänt. Helt det var. Nej, vänt. Accept. Sån. Bro, varför? Aj. Kicka nu. Ja, jag kickar han ut. Jag går i gruppechat. Vem är han? Bara med en gång, med en gång. Jag lagar video. Jag har sagt det från förr, det är inte ut så tiden då. Hej allsammen, idag... Nej, vad är det jag säger? Jag har sagt det från förr. Jag ska spela Playground med Ibrahim. Att jag öppnar, Se, jag fick mig en ny pickaxe, jag. Wee! Du vet, du kan hoppa högt. Jag gjorde som du kan hoppa högt. Ja, det är där jag vi ska landa. Okej. Okay. Du vet, du har bara ett liv. Jo. Jag fixar det. Ja, du kan bara ett shot, du killar mig. Bara kom igen då.
Bara låt prova en gång. Ja men slappa du, en shot, hopp, bara hopp, hopp. Följ mig, du ska hoppa höjt, följ mig. Du kan hoppa höjt. Där det är vanskelig, där det är skicklig vanskelig att bli shot. Ja, men hvordan? Ja, men jeg kan ikke switche. Det går ikke an, da må jeg live. Grei. Men jeg skal snart på besøk. Bare vi kan ja, vi lever og så gjør vi det på nytt. Ja, du får liv. Du vet, har du liva? Ja, jeg har liva. Jeg lover jeg har liva. Bare se. Jeg må gjøre ett. Slapp av, jeg fikser det, jeg fikser det. Skal vi ha full helt eller halv? Hvorfor er det jo? Hvor er det på rakettet jeg drar på? Ibrahim! Skal du ha fullt liv eller halv? Ok, full. Drop av. Fall down gravity, very low. Time of night, player. Except, son, trick ready. Ja, men jeg må få mer subscribers, da. Hæ? Subscribers? 19. Jeg må få... Hvis jeg får 1000 subscribers, så får jeg den gullknappen. Der hvor YouTube viser. Tilted Towers. Du vet! Ikke sant, når jeg gjemmer meg, du kan se navnet mitt om jeg switcher team, når jeg gjemmer meg. Jeg switcher. Ja, jeg kan se deg også da. Vent, ser du navnet mitt? Åja, jeg ser ditt også. Jeg er nede. Ja, jeg går til tilfell. Jo, jeg rekker. Jeg går til Trump Tower. Ibrahim, jeg skal til Trump Tower. Nei, ikke klokketårnet. Hopp en gang. Jeg gjorde sånn at man får
mange scars, men jeg har ikke fått. Du tror du, hvordan tror du? Du har tror du. Si fra når du klar, vi fighter ved klokketårnet. Ja, du kan droppe skar også da. Du må ikke alltid ha skar. Bare dropp inn, du bestemmer. Ja, men hvor du? Jeg har allerede en tak. Ibrahim, når jeg killer deg, please ikke lag klager. Ikke sant? Bare glem det. Hva mener du huset ditt? Nei. Eller du klar? Du klar? Det var dusra tur le, eller en tur der i banen. Ok, jeg skal bare vente. Ja, ja. Vent, ikke kill meg, ikke kill meg. Ok, la oss fighte fort nå, fordi jeg må gå nå. Du klar? La oss fighte. Du klar? Oppi. Jeg må dra nå, fordi jeg skal på sånn fest. Jeg lover. Du kan kill meg oppefra, bare kill meg. Ja, bare kill meg. Vent. Bare snakk, bare sånn. Sånn. Hadda. Jeg må slå av Hadda.